Turorientering er en morsom aktivitet som kombinerer skattejakt med naturopplevelser. Skattene er plassert som poster, og postene finner du ved å bruke et kart. Aktiviteten passer for alle, og det er veldig gøy å gå med familien eller venner. Det finnes turer over hele landet. Postene kan enten være oransje og hvite postflagg eller stolper. Når du kommer til en post, kan du registrere ditt postbesøk. Dette kan du enten gjøre ved å skanne QR-kode i appen vår, eller du kan notere ned koden for å registrere besøket manuelt når du kommer hjem. For å finne en tur som passer for deg, er turene markert med en farge for å vise til nivået. Grønn, blå, rød og svart. Grønn tur er korte turer som ikke krever noen erfaring. Turene går på store stier og veier. De turene som passer for rullestol og barnevogn er markert med et rullestoltegn. Turene er ofte i parker og nærmiljøet. Blå tur er for deg som har litt erfaring med å bruke kart. Turene er korte og går mest på stier, både store og små, og postene er plassert på eller nær stien. Rød tur er ofte litt lengre tur og krever at du har erfaring med å lese kart og kan alle karttegnene på kartet. Turene går på sti og i terrenget. Postene er ofte plassert i terrenget, men du skal kunne bruke tydelige ledelinjer som bekker, myrer og tydelig høydedrag for å lede deg mot posten. Svart tur er tur for deg som er viderekommen og kan orientere ved hjelp av både kart og kompass. Turene går i all type terreng, kan ha en del stigning og krever god utholdenhet. Turene, som finnes over hele landet, finner du på turorientering.no eller via appen Turorientering. Husk å ta med litt mat og drikke i sekken når du er ute og orienterer. God tur!